Hei, jeg heter Arve, og i dag skal vi fortelle dere om Norges mest solgte bandsag, Norwood LM30. Sagbanen på Norwood LM30 er 6 meter lang i standardversjon. Da sager du ca. 5 meter, og så kan du da kjøpe til forlengere på 1,20 meter. Og legge til 1 eller 2 eller 3, hvor mange du vil da. Samtidig så har vi da standard med stokkstøtta og festa. Og som du ser her da, så er da stokkklemma på egen stang. Føres lett att og frem og tilbake. Og med en kraftig klo og grope i gjenga, så er den veldig rask å skru fast i stokken og låse fast den. Når du har blokka, saget ut den, så er firkant nederst, så skyver du bare den fram til blokka. Da har du vinkelen her med et skarpt feste, og skruer deg fast i blokka. Og da låser du, og da vet du det garantert at da kan du slippe sagbladene helt ned, uten at du sager i stokklemma. Så har du stokkestøtta. To stykker som standard. Den regulerer du bare å låse fast med vriarm. Og den kan du slippe ned og legge blokka helt inntil her. Og da vet du at du går fri når du sager helt i nederste stilling. Samtidig så får du da et feste her, et vinkelstøtte. Så du kan maksimere blokkstørrelsen på saga. Med å dra saga med blokka helt ut hit. Så stopper den i den. Da skal vi se på sagehøvet. LM30 sager 72 cm i diameter. Vi skal trille fram sagehøvet så vi får se litt nærmere på det. Det som er patentert, og det hvor Norwood er jo leien om, det er sjølåsende innstilling av saghodet. Altså, når du sveiver opp eller ned saghodet, så er det bare å slippe sveiva, så står det låst i den posisjonen du slipper. Det er helt fenomenalt, du sparer mye tid. Når du samtidig har at en runde på sveiva utgjør en tomme opp eller ned. Og så har du den fordelen at du kan stille inn akkurat på millimeteren da. Mot at det har vært i hakk som du skal stille inn i, så har vi låst til de dimensjonene her. Du kan stille inn 22 millimeter. Som veldig mange sager, for eksempel bordkling, i stedet for å gå på 19 eller 25. Da har vi skalaen, som leveres som standard. Den har jo da, kan leveres i millimeter eller i tommer, og da får du justert inn etter toppmål og dimensjoner på planken som du kan sage. En annen ting som er veldig å merke seg på LM30, det er den solide strammemekanismen. Et bandsag er aldri bedre enn at du får jevn og god stramming år ut og år inn. For husk på det, på et bandsag så er sagbladet 1 mm tykt, og da må det strammes godt. Den patenterte strammemekanismen til Norwood består av en kassett som ligger inne her, rundt akslingen ut til bandsaghjulet. Her er det spiralfjær inni. Svært kraftig, inni den er det hylser i stål. Og når du skruver inn her nå, så skruver du til det bottene i hylsa. Der stopper det. Og samtidig så ser du her da at i botten av det hakket her, så ser du skiva. Og da vet du at det er stramt nok. Og da tar vi en halvomdreining tilbake. Da er det bare å kjøre. På alle Norwood sager så har vi reglerbar bandstyring. Hva er viktig med bandstyring? Jo, det er at sagbladet skal gå presist og stabilt hele tiden. Det reglerbare gjør at du kan sage opp til maks dimensjon på saga, som her er 72 cm. Og det, når du sager da små blokker
og smale bord, så kan du skyve ihop det så du får maks støtte. På LM30 så er det kraftige stålruller, som er da bladstyringa. Og du ser her, den der er fast, og den der er da variabel. Og i bakkant her på stålrullene så ser du at det er en fals. Og det som er viktig her, det er at når du har rett justert blad og oppstrammet sagbladet, så skal jeg fra bakkanten av sagbladet og bak til falsen på styrerullen være 3-5 mm klaring. Det er veldig viktig, så du slipper at bladet begynner å gå i bølger. Som du ser her, så kommer ut en nippel. Det er fra kjøleveska. Alle sagbruk leveres med en tank, hvor du har kjølevesk, smørevesk. Det vi bruker, det er jo innespillerveske. Den tøler jo minus, og er fin å bruke om vinteren. Kan jo også brukes om sommeren, for den har en veldig god renseeffekt. Når du sager fersk tømmer, så er det jo ikke noe poeng i at du skal kjøle. Da er kjøling nok i fuktigheten i tømmeret. Så tommelfingerregelen er at du bruker så lite kjølevæske som mulig. Det er bare for å holde sagbladet fritt, for at det begynner å bygge seg på kvae og sånne ting. Med Norvusag så er det garantert å få en sag som sager like bra i dag og alle årene fremover. Grunnen til det er at den er svært kraftig bygd. Du ser en kraftig rørkonstruksjon her, som du har på LM30-saga. Og det er likens på det store HD36-en. Hvor et veldig kraftig saghode med fire stålhjul som går ned på en laminert. Altså det er, sagbanen her består av to stålplater som er skruvd ihop. Det er vridningsstabilt og veldig retningsstabilt. På sagbanen da, er det fire stålhjul som går, og foran på dem så er det da en filtkloss, som gjør at du får en ren sagbane. Den gjemmer å stryke bort urenheter som kan legge seg på som kvae og skit. Når de ikke brukes, så kan du legge dem i en plastpose eller ned i en kopp med litt diesel eller tynn olje. Nå skal vi vise dere hvordan det er å skifte sagblad. Og da plukker vi to dekselet. Der er det gummistropper som holder dem på plass. I og med at det er kunststoff til dem, så gjør det at sagbruket blir veldig stillegående. Det er ikke noe resonanse som forsterkes. Her ser du en forsterkning i dekselet, som gjør at du kan berge dekselet om det ryker et sagblad, et sporet av et sagblad. Så treffer det dekselet uten at det skjer høl gjennom det. Her ser dere godt den beskyttelsen som er framom sagbladet. Den skal være der fordi at sagbladet skal ikke gå åpent. Her setter jeg to brytere som aktiviseres med at du tar og setter ditt dekselet eller tar det av. Det betyr at dekselet må være på plass før du får startet saga. Alle Norvus sagbruk har helstøpte vannsagehjul. Her ser du at det er kilremi på det medbringerhjulet. Så er det en løs her som går. Og her er drivrema som strammes over et strammehjul her. Alle bensinmotorene er utstyrt med centrifugal clutch, så du slipper gassen. Så stopper sagbladet. I hvert hjulet så er det en smørnippel, så den skal ha et pumpetrykk med fettpressa hver dag. Det er viktig å bruke hansker når du arbeider med sagblad. Når vi skal ta av sagbladet, så strammer vi ned T-antaket. Skyver tilbake hjulet, og sagbladet er
løst på hjula. Da skal vi sette på nytt sagblad. Da må vi da løse opp dem. De leveres jo i en åttkant. Og beskyttelsen er jo på sagbladet. Da bruker jeg å legge ned i botten, så du får med deg i underkant av styrerullene. Og så klemmer vi bare inn i overkant. Sånn. Og så strammer vi opp til antaket. Så dreier vi sagbladet i tillegg. Så ser vi at det sporer godt, og tannkransen, det er den som skal være fremme om vannsaghjula. Drar det seg for langt inn, eller for langt ut på vannsaghjula, så må vi justere spissingen på akslingen. Sagtenneren ligger her, fremme om sagbladhjulet. Og drar med seg sagflisa ut i utkasteråpningen. 100 mm åpning, hvor du setter på fleksislange, kan ha på spånansug. Her dette går samlet ut der. Det fine med at du har sagflisa ut på motsatt side til der du opererer saga, det er at du slipper å få sagflis på deg når det bles, og du slipper å gå i sagflisstungen etter hvert som den veks. Samtidig, en meget viktig detalj. Det på den siden hvor sagbladet går inn i stokken, der er det viktig at det er rein i barken. Og da har du god oversikt når du går på samme sida som sagbladet går inn. Du ser hele tiden, er det noe jord, er det noe stein, hva som helst, så fjerner du det. På baksida hvor sagbladet går ut, så spiller det ikke så stor rolle. Det er på siden som sagbladet går inn i stokken at det er viktig at du har rent virke. Da sager du lenge på et sagblad. På Norwood LM30 så har du 5 motoralternativ. Du har 4 kW elmotor. Du har 8 kW elmotor. Du har 13 hester Honda-motor. Du har 13,5 hester Brixus 13 med elstart, og du har 18 hester vanngardmotor, det er 2-cylindre industrimotor. Det betyr at den motoren har trykksmøring, oljekjøling, og den er 18 hest, har selvsagt sjøstart, og er meget kraftig. Så her har du veldig stort motorutvalg, og du kan tilpasse motorene i forhold til den bruken du har.